trenger landet færre politifolk? Hvem var det egentlig som trakk i trådene da politistudenter i Stavern ble fredet, mens de i Oslo skal kuttes? Og hvorfor er akademisk selvstyre viktig når studiesteder skal legges ned i nord, men ikke så viktig når det er snakk om politiutdanning i sør? Ja, god morgen og velkommen. Som du skjønner så har jeg mange spørsmål på blokka i dag, og som vanlig et politisk kvarter til å få inn alle svarene. Operasjonssentralen i Sør-Øst politidistrikt får opp til 200 innkomne anrop per dag som ikke blir besvart. Det skriver Drammens Tidende. Aftenposten skriver at politiet har rykket ut på betydelig færre oppdrag i 2018 enn året før, og daglig hører vi om politi i distriktene som kommer sent hvis de kommer i det hele tatt. Og likevel, regjeringen mener vi trenger færre politifolk. Antallet politistudenter, som i 2017 var over 700, skal til neste år reduseres til 400. Og hvorfor er det riktig, Tor Kleppen Sættem? Du er statssekretær i Justisdepartementet. Først altså må jeg rette litt opp på det bildet du nå gir, fordi du sier at vi trenger færre politifolk. Det er jo definitivt ikke tilfellet. I løpet av de siste årene så har politibemanningen økt kraftig. Det er ingen offentlig etat som har hatt en så stor bemanningsvekst som politiet, og det har vært en villa politikk. Det har vært en målrettet politikk, og selv med et lavere opptak på Politihøgskolen så kommer vi også i årene fremover til å utdanne en god del flere politistudenter enn det som trengs for å håndtere normal avgang, altså dem som blir pensjonister eller slutt i politiet av andre grunner. Men kuttet er nå likevel på 42%. På studenttallet er riktig, men det er fordi vi altså gjennom ganske mange år nå har utdannet dobbelt så mange politistudenter som det vi trenger for å håndtere den normale avgangen fra politietaten. Og det er jo fordi vi politisk har vært veldig bevisst på at vi ønsker en bedre politidekning i Norge. Og i løpet av 4-5 år så har vi altså gått fra en politidekning, det sier kanskje ikke så mye for de fleste, men en politidekning på 1,71 per 1000 innbyggere, til nå og neste år komme opp i 2 per 1000. Og det, dem som kjenner debatten vet jo at det også har vært en viktig politisk debatt og et viktig politisk mål, nemlig å styrke politidekninga. 1650 flere politifolk, og bemanninga kommer også til å øke i årene fremover, det er det ingen tvil om. Og signalene fra regjeringen, de er også tatt av høyskolestyret ved Politihøgskolen, og det er tatt av Politidirektoratet. De forberedte seg i vår på at det kunne komme kutt i antall studenter, og så bestemte de at hvis et sånt kutt kommer, da må Stavern, utdanningen i Stavern, den må legges ned. Og så har regjeringen bare bestemt at nei, dette skal ikke vi høre på. Her skal regjeringen bestemme selv, så alle de kuttene skal tas i Oslo. Hvorfor gjelder ikke akademisk selvstyre for Politihøgskolen i Oslo, Stavern og Bodø? Ja, det er jo ikke sånn at den ikke hører på, fordi innspill og vurderinger fra Politihøgskolen og fra Politidirektoratet, dem var vi jo godt kjent med, men så er det sånn at regjeringen gjorde noen vurderinger. Vi har altså Politihøgskole tre steder i landet, og det var et valg rett og slett for regjeringen at Bodø og Stavern ønsker vi ikke å nedlegge, sånn som det rådet vi jo fikk var. Vi ønsker fortsatt tre steder for politiutdanning i Norge, både altså Stavern, Bodø og Oslo fortsatt. Og så er det jo sånn at Politihøgskolen, politiutdanningen, den er en veldig spesiell utdanning. Den er knyttet direkte til politiet som etat. Den er styrt etter politiloven og ikke etter universitets- og høyskoleloven, sånn som andre utdanningssteder er. Så det er altså en utdanning som er veldig spesiell. Studentene går i uniform, og det er også en klar forventning fra dem som går på Politihøgskolen om å få jobb i politiet som etat. Altså tilknytninga, sammenhengen mellom etaten politiet og Politihøgskolen er mye tettere enn det du finner på andre utdanningsinstitusjoner. Og derfor er det også et politisk valg når det har blitt tatt opp antallet studenter og opprettet nye studiesteder, og det er også et valg når vi tar det ned på den måten vi foreslår nå. Ok, der hører du Marit Arnstad, du er parlamentarisk leder i Senterpartiet, og du har sagt i Dagsnytt i dag at det er merksnodig med den overstyringen fra regjeringen, men nå hører du, da har vi at disse studentene de går i uniform, og dessuten så har de en egen forskrift. Men jeg må jo først få lov å si at Senterpartiet er jo helt uenig i det nedtrekket i utdanning som en nå foreslår i det hele tatt. Fordi altså, her har du en regjering som har fjernet 120 lensmannskontor og medført en politireform som vi mener er ut av kurs. Og når det gjelder de gjenværende kontorene, så ser vi også at mange av dem i dag har
alt for lav bemanning, de har kort åpningstid, de har ikke blitt den operative kraften som regjeringen påstår de skal bli. Og vi mener jo at det kommer til å trengs langt flere operative politifolk i årene fremover. Men altså, det skal også sies, jeg nevnte masse med ting som er lest i avisene, det må også lest i avisene, at politistudenter får ikke jobb. Jo, men samtidig så er det jo sånn at det har jo litt sammenheng med måten også regjeringen velger å prioritere på, når det gjelder blant annet bemanningen av de kontorene som er igjen, når det gjelder bruken av politikraft utover i landet. Og så må jeg jo si det dramatisk at du nesten halverer utdanningskapasiteten i løpet av en 2-3 år. Det tror jeg det nesten ingen annen utdanningsgrein i Norge som opplever. Så det er jo dramatisk i seg selv. Ok, men da kommer vi til poenget som handler om akademisk selvstyre eller særordninger for politihøyskolene. Du hørte nå hva Settem sa om det. Jeg mener at regjeringen må være konsekvent, og jeg mener at de er inkonsekvent. Det gjelder liksom et sett for regler for en del av høyskolene, og et annet sett av regler for en annen del av høyskolene. Så når det gjelder Nord-Norge, så er det nesten eneste argumentet regjeringen har igjen når det gjelder nedlegging av studiesteder der, det er at vi kan ikke røre det fordi det er den akademiske friheten, fordi at vi ikke skal skape noe politisk press knyttet til institusjonen. Og når det gjelder Politihøgskolen, så går det da motsatt vei og sier det at her er det riktig å på en måte gripe inn politisk, fordi at det er en spesiell utdanning med spesielle forventninger. Og det synes jeg er rart, du må på en måte velge en av de to da. Enten så holder du deg utenfor på alle utdanningene og sier det at her er det akademia selv som bestemmer, eller så aksepterer du at det kan være en politisk styring, men da må jo det også gjelde utdanninger i Nord-Norge, som for eksempel Høgskolen i Nesna, at du da politisk kan ha en oppfatning omkring det. Det er veldig rart at politiutdanninger skal være så spesielle i forhold til alle andre utdanninger i Norge. Sett dem. Det hadde vært lykkeligere hvis vi nå hadde valgt å legge ned i Stavern, eller for den del i Bodø, hadde det vært en bedre løsning. Jeg hører jo at du tar den litt lettvinte løsningen, nemlig ingen endring. Men dette handler altså ikke om de studentene som går ut våren 2020. Dette handler om hvem som skal begynne på Politihøgskolen høsten 2020. Og det er altså 4 år frem i tid til de kommer ut av Politihøgskolen. Både kommende år og i årene fremover så kommer vi ut til å få utdannet veldig mange politistudenter som vil styrke politibemanningen i Norge. Det er en ønsket politikk. Den politikken viderefører vi helt klart. Men nå handler det om å planlegge 4-5 år fremover i tid. Du stilte et spørsmål som jeg tror vi skal få et svar på. Bodø er fredag, så vidt jeg forstår. Ingen foreslår å legge ned Bodø, men det er jo Stavern det vil gå utover hvis man ikke kutter i Oslo og Arnstad. Det virker unaturlig at du som senterpartist heller snakker om det. Men Senterpartiet ønsker ikke noen nedtrekk i politiutdanningen. Senterpartiet mener at det er nødvendig å utdanne i alle fall det som du nå har, altså det nedtrekket de nå foreslår på 150, mener vi er helt unødvendig. Vi mener at de er i ferd med å ødelegge den norske politiutdanningen med et så sterkt nedtrekk over de 2-3 siste årene. Så for meg så er det på en måte helt kunstig at du skal lage den type valg, fordi vi mener at du trenger mer politifolk og mer politikraft i årene fremover, ikke mindre. Jeg er selvfølgelig helt uenig i at dette ødelegger sånn som du påstår, men jeg synes da i hvert fall du skal koste på å gi oss en kraftig ros for den enorme bemanningsveksten som har vært de siste årene, for jeg hører jo stort sett aldri Senterpartiet si noe positivt om alt det vi får ut av politiarbeidet. Jeg har i valgkampen vært og besøkt politikontor utover i distriktene i norske distrikt, og mange av dem som de lovte skulle måtte bemannes opp og bli gode operative gjenstående lensmannskontor, de sitter igjen med én person som sitter igjen på kontoret. De har ingen kraft i hele tatt, og de er kanskje oppe åpen 2-3 timer i løpet av en dag, og det er stikk i strid med det forliket de inngikk med Arbeiderpartiet i 2015. Ok, vi nærmer oss nå en debatt som jeg føler at jeg har hørt litt før. Jeg har lyst til å trekke inn deg, Åsmund Birkeland, du underviser på Politihøgskolen i Oslo, og du sitter også i høgskolestyret for NTL. Jeg sitter ikke i høgskolestyret, men jeg sitter i styret for NTL. Styret for NTL, unnskyld. Det er i hvert fall dramatiske budskap dere kommer med, at Oslo nærmest må legges ned med dette vedtaket. Er det så ille som det? Det er veldig dramatisk, det som skjer i forhold til Oslo. Oslo er, og har hele tiden vært, skal vi si, hovedmotoren. Det er hovedsetet for politiutdanningen i Norge. Vi feirer 100 år neste år, politiutdanningen i Norge, og det er i Oslo. Det har vært hele tiden, det er der kontinuiteten har vært. Hvis dette nedtrekket blir gjennomført, slik som regjeringen går inn for nå, så betyr det at i løpet av et par år så vil 47 av i dag 65 lærere som er ansatt ved POS i Oslo, de vil bli overflødige. Altså vi trenger cirka, i dag ligger vi litt under 2 lærere per klasse, det er 24 studenter i hver klasse.
Hvis, i dag er vi 1,9, men hvis vi regner med at vi skal være 2,2, det betyr at vi får økt lærerkapasiteten, så vil vi likevel bli et nedgang fra 65 til 40. Men hva er forskjellen, forskjellen på Oslo og Stavern? Fordi at det er vel ikke mer bevaringsverdig med forelesere i Oslo enn i Stavern? Nei, foreleserne og kollegene våre i Stavern gjør en kjempejobb. Og jeg er selvfølgelig viktig for meg å berømme den innsatsen de har gjort også på veldig kort tid, fra 2010 og frem til i dag. De har stått på og stått opp og gjort en utmerket jobb i samarbeid med oss og avdelingen i Bodø. Men det er også viktig å tenke at da Stavern ble opprettet i 2010, så var allerede høyskolen et faktum. Den var godt utviklet, og den utdanningen som vi drev da på de to andre stedene, den ble også iverksatt i Stavern da på det tidspunktet. Men Stavern er en mye mindre avdeling enn Oslo. Det betyr også, altså rent antallsmessig, det er ikke kvaliteten på menneskene som jobber der som er dårligere enn kvaliteten hos oss i Oslo. Men det er rett og slett en annen type institusjon, først og fremst på grunn av størrelsen, og dels på grunn av den historiske bakgrunnen som ligger... Er det noe forskjell på forskningen? Ja, det er mye mer forskning som foregår ved Politihøgskolen i Oslo. Det er brorparten av det som produseres av forskning på politivitenskap i det hele tatt, innenfor politivitenskap foregår i Oslo, nesten alt sammen. Mm. Og veldig mange av de, skal vi si, faglærerne i Oslo er også en stor bidragsyter til denne forskningen, og vi har jo tidligere forskningsavdelingen lokalisert i Oslo. Ok, Settem, er det et poeng for denne regjeringen å ha mindre forskning på politihøyskolen, mindre kriminologi og sosiologi, som blant annet en annen tidligere justisminister, Per-Willy Amundsen, har gått ganske hardt imot? Ja, nå kjenner jeg ikke til den uttalelsen i så fall, men definitivt ikke. Tvert imot så har vi andre prosesser som har til hensikt å styrke forskningsbiten. Vi trenger faktisk mer forskning på justisfeltet i Norge, så det er i hvert fall ikke det som er intensjonen. Men det er altså rett og slett et veivalg der vi står overfor muligheten nedlegge en av de to andre utdanningsstedene, eller opprettholde alle tre, og ha den muligheten vi da også har til å øke studenttallet igjen hvis det skulle være behov for det i nær fremtid. Så det er rett og slett et valg, og det er definitivt ikke et ønske om å svekke forskningen, for den trenger vi mer av og ikke mindre av. Ja, så jeg må jo si at du fremstiller det som et valg som man måtte enten å ta hele kuttet i Oslo, eller kutte Stavern som institusjon. Det er selvfølgelig ikke riktig. Det er jo ingenting som hindrer regjeringen i å foreslå en jevn fordeling av kuttet. At man tar litt i Bodø, litt i Stavern og litt i Oslo. Det er ikke noen steder hvor det tilsier at man ikke kan gjøre det. Det er riktig derimot at høyskolestyret og et råd fra skolens ledelse og fra politidirektoratet gikk inn for at dersom det ble et større kutt, så ville det mest rasjonelle for å ta vare på tyngden i forskningsmiljøet og kunnskapsmiljøet og så videre i Politihøgskolen, så burde kuttet tas i Stavern. Ok, men jeg har lyst til å trekke inn et lite poeng til slutt, og det er rollen til tidligere justisminister Anders Anundsen. Etter at han gikk av for 3 år siden, så ble han advokat, og han ble hyret inn av Larvik kommune, som er kommunen som innehar tettstedet Stavern, og dermed Politihøgskolen, som konsulent for å jobbe spesifikt med Politihøgskolen. Er det nå riktig å si at Anders Anundsen har fått gjennomslag i forhold til sin gamle arbeidsgiver, Settem? Nei, det må jo i så fall være riktigere å si at lokalsamfunnet rundt Larvik er dem som i så fall har vunnet hvis den skal bruke den typen begrep, og dem som jobber og ønsker å studere ved høyskolen i Stavern er dem som har vunnet. Hvilken personer som en kommune velger å hyre inn, det har jo ikke vi noe kontroll på, men vi har i hvert fall gjennomført en ryddig prosess og egne vurderinger innad i eget hus, og det er ikke styrt av hvem som eventuelt har vært hyret inn for å jobbe for et prosjekt eller ikke. Marit Arnstad, du er advokat selv. Kunne du ha tatt en sånn type rolle etterpå? Jeg har ikke kunnet drive lobbyvirksomhet overfor en person som er min tidligere statssekretær, nei. For det er jo det Anders Anundsen i realiteten da har gjort. Han har tatt på seg et oppdrag som innebærer at han har prøvd å påvirke sin tidligere statssekretær i en bestemt retning. Det har jeg ikke kunnet gjort. Men ulovlig er det ikke, sier Anundsen, og en jobb må han ha. Ulovlig er det ikke, men jeg synes det er lite skjønnsomt av Anundsen. Og hvis du også ser det i sammenheng med at ingen visste noen ting om det her før budsjettet kom, altså at prosessen i seg selv ikke har vært veldig god, så synes jeg det er veldig uheldig.
Nå er det mange som ønsker ordet her, og jeg har rett og slett bare 10 sekunder igjen av Politisk kvarter. Det rekker bare å si tusen hjertelig takk for at dere kom. Mitt navn er Lila Sølhusvik.